ville bli en bra hatt. Samme farge. Perfekt. Hundley hadde villet se hva Nils drev med, og nå kunne han ikke se det i det hele tatt. Bra farge. For slapp. Ikke slapp, men for spiss. Perfekt. Hvis han ville være mannen med den dryppende gule bæreposehatten. Mannen med den gule iskrempinnepyramidehatten. Mannen med den gule oppblåsbare hatten. Nils skjønte at han aldri kunne lage en hatt som ble som mannens gule hatt. Men hullet så ikke så ille ut når det var gult papir på innsiden. Det var løsningen. Han trengte ingen ny hatt. Han måtte bare lappe hullet. Papiret så bra ut, men noe som var litt mer hattaktig, ville se bedre ut. Sånn som en gul sokk. Tenk at en eikenøtt kan bli til et stort tre. Nils lurte på hva en gummistrikk kunne bli til. Eller en fjær. Nils skulle plante en masse forskjellige spennende ting. Mannen med den gule hatten var ikke ferdig med talen. Nils kunne plante den så den vokste seg ferdig. Så det var det Nils gjorde. Nesen til Nils førte han til alle de beste luktene. Så kom han til apeneseparadiset. Hallo, Nils. Det lukter enda bedre her inne, vet du. Nils kunne ikke tro at alle disse forskjellige tingene uten særlig lukt kunne bli til en fantastisk smultring. Nils lurte på hva slags magi smultringbakere kunne, da ørene hans kom i veien for nesen hans. Nils venn Jokki var i et slagsmål med erkefienden sin, hennes ekstra store, søte sløyfe. Nils skjønte ikke kattisk, men han lyttet tøffelig. Njoki var overlykkelig over å slippe å se søt ut. Nils var herved en kattehelt. Nils glemte nesten at han var på snuseekspedisjon i dag. Men så fylte kokk Biskettis kjøkken nesen hans.